Men er det sant? Er det sant med hva da? At vi skal filme årets julekalender her! Her skal det filmes, her skal det foregå, her skal vi lede dere gjennom 24 episoder med årets julekalender. Lykke grill for alle dere som liker grillere gulrøtter! Og for dere andre, lykke til! 100 000 takk!